en, Valdemar. Løft opp. Kommer de med to, så går du ned. Framover! Ok, løft deg enda bredere, Alex. Robin, pass! Fjern dere! Du tar neste. Da har vi en ekstra mann. Jeg sverger du skal ta.
Aksel! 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 Jesper, ta litt. Det er dritlig, man. Bry, jeg har vondt i hånda. Du har vært hjemme hos han. Robin.
bare én mot én. Aksel! Spillbar, Valdemar, Sandberg! Sebastian, kom litt over her når ballen på siden her. Over her opp. Skal ned, fyll opp fyren! Fyll opp fyren! Fyll opp fyren! Kan du hjelpe meg å ta video? Bro, jeg drisliten, man. Jeg kan ikke ta hele. Nå kikk jeg til deg, man. Se. Se her. Det der hvor ballen er. Jeg fanget den, ikke se på den. Der, ser du? Om ballen her, ikke zoom inn. Når ballen er på andre, se. Så når den er litt lengre sånn at du ikke kan se den, da gjør du sånn her. Og denne greit. Du drar den sånn der. Men når den er nærme, etterpå hvis ballen kommer sånn, da må du gjøre sånn her. Og man går sånn der. Du må bare ta ballen. Ikke bry deg om spillerne, bare ballen, greit. Se. Nå må zoome inn. Zoome inn. Hæ? Bare prøv. Sånn. Ta. Hæ? Her, det er denne du zoomer med. Ja, ja. Ta, se, ballen er der nå. Zoom inn. Zoom inn. Der. Zoom ut igjen. Thank you.
renne! La de renne inn! Hold de ut! Hold de ut! Hold de ut! Var det retur? Jeg slår. Tar du? Ja. Hvor tar du når du tar på himmelen? Himmelen, mann. Du tar over. Nei. Jo. Det har tatt så lenge. Du skal da ha halvparten. Nei. Fem minutter. 20. Er du dum, eller? 10 minutter. Come on.
Hvem var to kjøtt? Hvem
bak, litt lengre bak, Alex. Bra, Sander. Få Sebastian lenger inn, da. Sander, løft deg opp! Gitt inn, Valdemar. Frem. Alex Nili, sånn ja! La ballen gå! Alex, åpne!
Det er veibæren! Filip, bare hold opp du. I litt skrått her, så et spillpunkt. Får vi tak til, så kommer du over, Filip. Sånn som nå. Kom over, kom over! Se, Galvez, Kjermin, Kjermin! Galvez, Valmar, Mur! Ja. Har Valdi blitt venstrebekk? Han spiller nesten alle posisjonene. Thank you.
avstand til Noamer. Alex, øye ute! Alves inn! Nei, vi bytter. Bare vent til neste innkast. Keep going! Bravo, Ivan. Robin, går det bra, eller? Antonis, skal sette på pause?